Lea Taube. Hun jobbet på Sebrant nede i byen. Og var kontordame og tok seg av posten. Så kom motstandsbevegelsen og så spurte de, kan du hjelpe oss om man får nye brever for oss? Ja, sa hun, det kan du gjøre, det er ikke noe problem. Og trodde at dette var greit. Så var det en på kontoret som sladret på henne. Og der stod vi så på og tok. En morgen hun skulle gå ut og gå på jobb, så var hele huset området. Og ned på Gestapo-huset og ble mørbanket. De slo og slo og slo og slo og slo. Og så gikk han ut, han av vakten var trøtt i armen og skulle ha seg en pause. Og så tenkte Nancy det som alle nordmenn da visste, at tyskerne var livredd for smitte. Og så sa hun, jeg har tuberkulose. Og da rygget han ut og kom aldri mer igjen. Så ble hun sendt opp her. Var her en stund, og så fikk hun beskjed om skulle videre sendes. Vi strikket seg i Høyanger i Sogn, og var fanget her. Og så sa hun til han, du må hjelpe meg, for hvis jeg kommer til Tyskland, så dør jeg. Ja, det er gode muligheter på det, men hva kan jeg gjøre? De fanger akkurat som deg. Ja, men de hører jo på deg. Nei, det gjør de ikke, sa han, det kan du bare glemme. Ja, ja. Så sier hun til han, jeg har melkeallergi. Åh, har du det? Ja vel. Så greide han å få fatt i sprøyter. Sikkert en av disse her snille vaktene som var her, for det var der. Så greide han å hjelpe han å få fatt i sprøyter og sånn. Så satt han inn i armen på henne. Og hun blusset opp og så ikke klok ut. Så når tyskerne kom og skulle hente henne, så var hun rødmuset og fel. Så de sa, inn i selve deg og bli deg til å bli frisk. Smart. Og smelte døren igjen, hun fikk mat igjen, hun fikk ikke komme ut engang, for de hadde åpnet døra vanligvis, men da var han stengt. Og doktoren kom igjen, og da han kommer jo som regel igjen for å gjøre det friskere. Nancy Landås plass. Har hun det? Ja. Der hun kom fra, regner jeg med. Der hun bodde. Aha. 100 meter fra der som vokste opp. Yes. Det er Nancy sin historie. Det var interessant. Er det mange som kommer og hører dette her på Espe da? Ja, ja, ja. Oi, hvem mest er det som... Det er folk som... Det er Aslaug. Hun var gissel. Fordi at forloven hennes, han var... Kappen Risnes, og han var sjef for guttene, bjørnbærsguttene, som lå på slåss inn i vattnet. Og Aslaug var tatt til gissel, og tok til i hans, og kom til det hun. Hun skulle opp til kjæresten sin. De var forlovet. Det var ikke hun som giftet seg med... Det er hun som giftet seg med det hele. Nei, jeg har... Å hjelp, jeg tror jeg har satt... Bryllupsbildet deres på Matre museum. Så artig du. Så det var henne som kom herfra. Jeg vil gifte meg. Nei, så må vi kjære deg. Vi var ute på fjellet. Jeg setter to betingelser. Jeg skal være hvit brud, og jeg skal ha prest. Og han hadde vist aldri gått så fort mellom to støler, så den gangen hadde... Det er helt sant. Nei, men så gøy. Så du har vært i Matre, du har... Ja, det har. Så artig det var du. Jeg er sikker på han hadde ADHD dobbelt forstått. Han skulle ta de der forbannede tyskerne. Ja, men det var det. Han nev seg på og skulle til oss og slåss mot dem. Du kan skjønne når de ligger oppe i skjermen med gevær som de aldri har tatt dem før. Ja. Verdens beste makt. Så nå kommer det folk. Ja. Nå må jeg hjem. Det var noe som kom. Ja, nei, da. Hallo? Her ser vi denne 16-åringen, som han var når krigen startet, som var veldig energisk og klarte å gjøre mye. Han overlevde, og han anga en angiver. Våpen han. Men han ble dessverre selv henrettet da, i 1946. Thank you.
prison cell. And it's a real one. Oh my dear God. Can you imagine the sound? Oh. It's a very strong museum in here. Wow. From the Gestapo house in Bergen. It shows how it went on. This is the uniform to that lady called Nancy Landos. She lived up until 1974 in Bergen.